Óneigur svøvner synd. Og nu får jeg kunde vinnerne og tar... Hei, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO, og i dag så vet jeg ta som Karrysós og Bíbliulesna. Ta Jesus var frøstaver i øymørsene, som en virkelig hending, hvorste Jesus nekka tøydningar mykje. Ta Satan frøsta igjen, sværa Jesus. Menneska lever ikke børst av breie, men av hverjen åre utgångre av munne Guds. Vi øren åren sier Jesus at lov menneskans ikke børst at eta likamliga mat, som brei, kjøtt og grønnmette og annet. Menneskan må også få andalige føye, som først år utgångre av munne Guds. Bibelen andalige matrins trúgvandi. Vi vet at det så nig om det, men jeg kan ikke nevne det nå ofte at det til tøydningar mesta. Og nå hver trúgvandi øyer er sett at vi av hvem det at eta andalige mat. Lesa i Bibelene. Hetta kallar seg løtna hin daglige stilla løtan. Om du mamma og opptidgen allan dagen, så ganske den øyneste stilla løtan, og en bøttene vakna, eller bare du lekst å sova. Og en mamma sier meg hvordan hvem morgen var ferdig bia, og en bøttene vakna også, og hver kveld en sjongartøy. Hun leier dagen i Herrens hender, og be at Gud måtte hjelpe henne. Som dagen i Jingo så var næst hun at bønene virka og. Ta bøttene var med og klandraust, så hei hun tål til deg. Tid mamma som hitja, bie, her vi en stilla løta vi gode kvønn der. Og i heftinum så vi mala deg at sette en halvan time av eller mor. Men jeg vil vi mala deg at sette tog av kvønn der. Og just om det bare 5 minutter eller 1 minutter. Ikke bruka til at du luttla tog som en omskyldning. Ødel tog nyttelig til du setter en av til god. Nu nevnte jeg at det så tøydningar mykje. Men hvor det så tøydningar mykje å sette tog av at lese Bibelene og bia? Art. Først av alt tog Jesus det. Hvem der bojer Jesus etter ter? Han bojer etter til to kommer å prate vi han. Og i Bibelene og i bøn. Og i Bibelene tar seg god vi te. Og i bøn tar seg to vi god. 2. Tog. Utan dessa løter i Bibelene og i bøn, så følger ditt andelige liv. Og misser sine styrke. Akkurat som du var maktarløse til du ikke eter. Og et år at jeg sier, Bibelen for å holde til fra synd, eller for synd å holde til fra Bibelene. Efter sier, du måst fylles ved gode, eller for satan å fylles ved der. Du måst veksa og styrkjast andalige for å være en rett uttrykvande. Lukka som Karrysós smakkar av karri, og ser ut som karri, så okkar andalige liv å smakka, og så ikke ut som en sann uttrykvande. Vi omgång karri, eller bare vi øynum grammer karri, for Karrysós ikke smakka av karri. Nei, negativ karri moi. Så la det også vi løyvene til en tryggvande. Skal en tryggvande liva som en tryggvande, så ikke nok å ikke lese eller lese et mannakopp om dagen. En tryggvande må fylla seg ved Bibelene. Lese henne, elske henne, meira han leser henne, meira kommer han å lyde skode. Lykke som Karrysós. Meira karri ved Karrysósene, meira lid og smakk færen. Meira en tryggvande leser i Bibelene, meira for han at smakka som en tryggvande. 3. Tog bæra vi gode sal til en lukkelig. Hvem har vi i himle, og der toars moin trai ungon etter hjørne. Læt bært hold og hjärsta mot ørkjimlas. God klett og hjärsta moins, lod moin og i atlar æver. Meira tog vi bruka sammen vi gode. Meira vire kommer vi til suttje ui at liva fri han og koma han til løyve. Til her som skatter til vil hjärsta til vi. Eia ljøs likamses. Til eia til frukst vil alt likam til gjøst. Her vi investerer i. Her vi bruka okkar pengar tui. Her vil okkar hjärsta. Og okkar fokus vil her vi bruka mest tui. Gå som mångt lever for utkjønt, utbygging, arbeid, pengar og framveges. Og lukkelig. Vendar til Jesus. Fokuserer på han. Ta vil du komme kjenne til sånne lukkene og gledene. Det ikke alltid området hvor så nekt du kan stjerne gode, men det som området at vi i samfunnet vi god. Og anser etter å fylle oss vi andre liv føyene, Bibelene. Så Maria, så det tøydningar mye først at lusta og i Bibelene, så at henne. Og han syster i et Maria. Hun setter seg ved føtter herrens av lusta. Maria har valgt hin gåa loden, og han skal ikke være tidsen fra henne. Og hin gåa loden en lusta etter gode i Bibelene. 4. Tui moren talar det som hjertet fullt av. Herre sett vakt for munnen min. Vek vi varradir miner. Let ikke hjertet mitt færre av loj til neka ilt. Så fyll til vi Guds åre. Så tu kan tala hans herre år til du tåsar. Så set en av løte er til god. Men hvordan kan du bruke disse løtene? Minst til at enda maler vi disse løtene at saltun for andalige føye. Så her noe krosgott. 8. Byrja vi bøn. Røyn og gløym dagsens strev og alt det som skal gjøres øyne løte.
Sett dig ner och kasta det i händer Herrans. Herre, och morgonen höjde till rött mina, och morgonen lägger ett malmöt framför det. Jag bojar. 2. Vill jag stort brott i Bibeln? Kanske du läser efter en bibeljattlan? Eller som jag läser bara några vers kvar som det passar. Onkel till en kapitel och onkel till några favers. Men minimum alltid 8 vers kvar. 3. Ta du läser, så läser vi omhuxna och huxa om det. George Miller säger, jag var värre vid att det var områd för mig att läsa Guds ord av allvara och grund av det. För jag hjärsta mot kunde vara ukka, etja, avvara, avtala och välöjt. Och hända kom hjärsta mot av sonnen i samfället vid Herren, men i grunda av årgods. Utan år, utan talo, och utan en lov i hordest. 4. Lät det du läser sopna hållt. Lät god tala allt du inte kan ta. Lät allt färra som får där andaliga växter till honom. Öppna ditt hjärta och övergev ditt liv av nutjung kvände till Jesus. Lät god vara Herren över din liv. Tuinen evnon, tuinen vilja, ja, ötlån. 5. Och gott råd är att skriva till när huxan är nio. Hetta gott är inte att dra och minna sådana. Så heter mina notatböcker. Jag skriver notat i hesa börsna, tankar, hosgott till vittnesbörer eller vers. Och i mest annars vi kommer tankar om till att läsa i Bibeln. Och sen var man väl att teckna och skriva, åratök och i mest som jag upplever jag dagen och läsa i Bibeln. Så det. Och här har vi östen faktiskt en grafithållsan i pratikon som tidigare sett in. Emes gott, uppbyggande år och användningar. Jag tycker vi. Och sen så då var man väl att skriva i Bibeln. Det är fantastiskt att kunna hitta extra gamla noter och våra mynter och emest som du har kommit i tankar om medan du läser. 6. Det som jag signat till, signa honor vid tog. Tåsa om det som du läser i Bibeln, tjeckna dagen vid honor. Så jag ska så signa honor vid tog du själver är svår att signa över det. Det är fantastiskt att tåsa människor som älskar Jesus och älskar att tåsa om hans ord. Det är sådana uppbyggande och lugande samtaler. Och vid att det Gud älskar det att han säger böden tåsa om han. Ta tala och ta samman som öttast Herren och Herren lustade och hörde det. För i årsson han säger att skriva upp minnesbok om det som öttast Herren och huxa om navn hans är. Wow. Men hva kan få dere en gjøre disse stille løtene ved Gode? Hetta at sitte tog av alls ikke lagt. Nei, det er sannlig nekka som vi må bergast for det. Vil du sitte tog av til god? Kommer nek ting av dere som vil røyne for det her? 8. Skunder. Og det har menneskeskund. Alt ganger vi fugande fer, og ødel har nek om å være. Telefonen klinkar i høylen, og om vi ikke det, så kunne vi være opptidgen underlig for sekund. Vi må tog bevurst sette tog av, og sette oss fire at lese en løte i Bibelene. Men hver det kun en gjørste dykkar omgang til å være tenkt av nekvar njótan dryskeskapet og storan for hesen livet, så som hin dæver kjemer overst av dykken. 2. Videre doven. Vi vakna om morgenen, men gjør noen tung og med. Så vi sova sin rett kjært. Eller vi kommer sørt hjem og kæva en under døgnene. Så vi blir så trøtt. Vi skippa Bíbliulesnaður. Det tøytingar mykje sånne og mykje. Men altså etter at svøvner ikke stjeler det stille løtene fra her. Han kom til at lærersvennerne og fant det sovande og han sier vi Peter. Så at de var ikke mektere vært av vi mer en time. Vært og bie for at de skulle ikke falle frøsting. Anden eller røyer, men hold det i vakt. Hvordan lunch at det er litt letinge? Når først du røyses til svøvnen. Du sier sove en løt og en duren en løt og halda sammen hender og kvile en løt. Som rånsmøver kommer til armen og antiv og neien som våpner med Be God hjelpa der. Et avhåverst å lese i «Men God gav vekst» en bønn til slån. Altså jo 4 trus. Og himmelske feir 4 gjør meg syndemøyner. Galøse synder og synder gjerer. Gjør meg mentan å stende fram imot malen. Gjør meg så høyleien at han minsta synden skal øye frier kjenslemøyne inntil vinja henne. Så stekler bygget til himmelske feir. Hjelpa meg å slippe meg av i alla lete. Gjør meg å skilja og asanna at neivur svøvner synd og borstursbytling av dyrer tog. Hjelp meg himmelske feir at vinna hese synd som hongur så fast og bjøkon. Og at letje av alle byrer. Vukka hjersta mot et trygg, kærløga og i utne. Gjør meg klart synge av Jesus. Gjør meg emt hjersta og eima samvisko. Og gjør meg donalen å halda klei i min røyn. Det er så vekkurs å lese med mann som så hjertans ærlig over god. Alle synder og alt strøy i sin løyve. Hette nekka ikke akkur kunne hugsa om. Trøy. Tankane kunne røyka her og her. Og det kan være ringt av samhold tankane. Råpa tal god. 4. At lesa utan å skilja. Til ringt og nesten omølt å grunda et brot i Bibelen som man ikke skiljer. Til godt å finne seg en gåan bibelkommentar. Som hendan. Believers Bible commentary etter William MacDonald. Tugas hitje hendan og skilja skriftstøyne og høldene beter. Hese Merigauer og han Bíbliusannar
andre, og han forklarer brott i Bibelen via å vise til andre brott i Bibelen som det beste. Og han kan kjøpast i Logos, bokhandelen og i havn. Men ikke steg opp til du ikke skilrer et brott eller et år. Noen ting kommer til å skilje søttene, meira vil lese. Først og kvart, du kan ved Guds hjelp vinne av ødlomføringen som kunne komme fire. Fettel til vi året Guds, så du kan være en karrig Bíbliulesnaður. En trúgvandi som av sånne liver som en trúgvandi. Og det kan vi bare gjøre om vi fettel kom vi året Guds. Og ånder vil jeg søke til at her at du har brukt tog sammen vi gode. Ta ut av sjøv og så horester Peter og Johannes våre og tar råd av søke at der var ålærter og løyter menn. Undravster, tar kjent og tar atter, tar det til å være vi Jesus. Så for Moses, man atter av sine fjallet vi ba om vittnesbord talen i håndene. Og da han kom man skøyn huden og anlegg hans at han tala vi han. Men selv visste han ikke det. Så så gjør det under rundt. Jeg sett meg fri å lese kveldmorgon og førstkveld i 14 dager. Og jeg avtalte med mamma at hun skulle se meg om hun sa noen brøyting. Hetta var ringt å begynne vi. Etter 14 dager spurte henne, «Nu mamma, hetta sa noen brøyting?» Og hun måtte være ærlig og si at hun ikke bøyne seg var nesten noen brøyting. Oavsett så kjente jeg meg selv lukkeligere og lettere sinne. Etter en måned så kom mamma meg til meg og sier, «Dina, nu har vi jo sånn sen en brøyting.» Og hva ikke hva? Det var da jeg minst tok seg det. Nok så cool. Så det jeg vil ikke at jeg kan lese Bibelen så nek som de kunne, så ofte som de kunne. Det bare godt. Og som Karri, hvis du større en virkning til hever. Bibelen hever større virkning. Og de kan lese en blogg av hjemme sine som heter Karri-Bibelen, og til hvis de heter evne. Og jeg får lese et vers som kom inn hese vikna, til 1. Johannes brev 5:13. Hetta vi skriver til dere, for at de skulle vite at de var evigt liv. Tid trygg var navn Guds soner. Så det å sitte av flere vers som hese, eller en helsan, så send det inn, og skal vi glede lese til for dere. Og nå får jeg kunne vinnerne, og til å komme ut til teksten her. Han tar over så vinnerne. Takk for det. Vi ses at til neste torsdag. Bye!